Det er noe helt spesielt med Danmark og København. Mens vi her hjemme lenge har vært enige om at det er deilig å være norsk i Danmark, har Lonely Planet nå kåret København til verdens beste by å besøke i 2019. Men også turen til verdens beste by kan bli noe helt spesielt. Ombord på DFDS Københavnbåten. Bestill din reise på dfds.no.